du det? Min Doritos, sier jeg. Jeg har bare min Doritos, ja. Og ingen hjelper meg med å rydde. Jeg må alltid rydde, jeg får ingenting bunger. Jeg vet det 100 kroner på kåp, og jeg kommer frem fra stein og skyter en janer med pistol. Bang! Jeg vet det 100 kroner imot. Du slipper å gi meg 100 kroner, for jeg har sett filmen før. Ja, jo, men jeg trodde ikke kobøyen kom til tid og gjør det den samme feilen. Det er datt du, nå går vi. Og det er ingen som hjelper meg med å rydde, jeg får aldri hjelp. Endelig ferdig. Åh, jeg vil ha kjent. Du er helt en psykopat, du er en psykopat. For det lukter så deilig. For det lukter så deilig, sagt du. Takk for alt. The end!